Ja, hei venner. Vi er altså i Norge. De fleste vet vel det. Men jeg har lyst til å lage en liten blogg. De mest hyperaktive på YouTube har kanskje sett begynnelsen. Men hvis du gjenkjenner begynnelsen, så bare flytt musepilen fram til slutten og se den. For det er noe jeg ikke har vist før her. Jeg vet ikke om dette kommer til å bli noe som pynter opp Stavanger akkurat. Nå. Går du denne veien? Og jeg vil ikke kjøre i tunnelen. Jeg ønsker å se Darelam i Japan. Åja, ok. Du skal ha en avhør. Jeg skal innom forsikringsselskapet. Ja, men går han opp igjen da? Ja. Kjekt å ha en forsikret hopp i. Ja, ikke sant. Det er grei her da. Kommer vel snart branntomten til syne, da. Hva var du her, Tomten? Nei. Der hadde Arnst studio, det skansatt. Men ikke når du brant, da. Han flyttet lenge før det, da. Ja, det var i hvert fall lov å skye, men regnet gjør det heldigvis ikke. Det er litt uvanlig at det ikke regner når vi er i Stavanger, men det er jo bra. Sjekk det. Forsikringsselskapet skal ligge inne i dette bygget et eller annet sted. Men jeg kunne ikke se noe sted. Kanskje det verker som det er litt markert feil på kartet. Så jeg tror kanskje heller at det ligger i det bygget. Jeg får gå bort og se. På veien til det bygget passerer vi stampuben vår. Viking Pub. Det er et bra plass. Der kan jeg anbefale. Mange føler at det ikke er noen bra plass, men de har vel neppe så det der. Og så sett på den utsikten. Det er jo ingen som har bedre utsikt enn Viking Pub. Ryktet sånn at forsikringsselskapet hadde flyttet, men det ser nok ikke sånn ut, for de holder jo til her i samme lokalene som de alltid har holdt til i. Kanskje det er at de skal flytte, for det skal jo pusses opp her. Ja, da har jeg vært og fått meg papirer å fylle ut. Det er jo ikke bare med vanlig skademeldingsskjema. Jeg må nok skrive litt mer om det, for det er jo en lang og komplisert historie. Men dette skal gå bra. Nå synes jeg det er på tide kanskje å ta seg en pils, men jeg må vel en tur på politiet også først. Sertifikatet mitt har jo gått i oppløsning. Den berømte fabrikasjonsfeilen har rammet det. Men fristelsen ble for stor. Politiet forventet det i morgen. Skål. Ser dere hva jeg mener? Det er jo ingen andre barer eller pubber eller noen som har en så fin utsikt som de har fra Viking. Hæ? Nei, kom dere på Viking pub, folkens. Det anbefales. Vi sitter her på Viking Pub nå, som ser ut på bussene. Stavanger har fått veldig mange fine busser og gode apper
så forteller hva tid bussene kommer, hvor mange sekunder de er forsinket og sånt. Men der er jo en vesentlig galen ting med bussene. Det er ikke gratis. Altså, hvorfor er ikke busser gratis i Stavanger? Er ikke dette verdens beste land å bo i? Er ikke dette verdens rikeste land? Altså, det å ta bussen, det er jo så sinnssvagt dyrt. Nei, det må bli gratis. Da hadde det stått litt flere folk der og ventet på bussen. Nei, gratis buss, det må vi ha i Norge. I hvert fall i Stavanger, så produserer all oljen. Altså, hadde det ikke vært for Stavanger, så hadde det ikke vært noe oljefond eller noen ting. Så det synes jeg regjeringen skal gjøre. De skal ta og si at alle busser i Stavanger er gratis. Drit i Oslo. Her skal vi ha det. Ja, der ligger altså Viking Pub. Norge er jo et rart land. Altså, jeg trenger penger. Jeg trenger mange penger. Og hvor er det minibank? Jo da, de har tatt vekk den som hører det på jernbanen, og så satt han der inne. Men det er jo helt sykt. Altså, her stod der en minibank før, som var helt normal. Rett bakom de postkassene der stod der en helt normal minibank, som fungerte akkurat sånn som en minibank skal gjøre. Men den som står der inne, Narvesen, du kan ta ut 600 kroner om gangen, maks. Og det nytter ikke å prøve å stappe korten flere ganger. Da står det at det ikke er dekning på kontoen. Det synes jeg er ganske sprøtt. Altså, hvor vanskelig skal det bli å bruke kontanter i dette landet da? 600 kroner, hvor lenge holder det i dette dyre landet? Ja, det får holde med et par halvlitere. Nå har vi gått ut for å se på utsikten. Det er jo en perle dette her, da. Tenk hvis det hadde bare vært litt finere vær og litt mer varme. Det er vel kanskje dette bildet som er mest kjent i fra Stavanger, da. Gamle Atlantic Hotel, som nå har blitt redusert til noen sånne radisson-greier. Jeg vet ikke helt hva det har med Stavanger å gjøre. Amerikansk storkapital? Nei, kanskje ikke. NAV! Ut av NAV, ja. Stavanger har aldri vært en god plass å bo i. Folk har flyktet herfra hele veien, da. Flyktet til USA. Og så, jeg ser på denne sprø greia her. Det er en gaselle. Det er en statue som ingen visste hva de skulle bruke til. Derfor så tok de og brukte den garn til Stavanger, tilinnet menn og kvinner av norsk ett, som har bidratt til å bygge Stavanger. Altså en kaselle som ikke engang finnes i USA. Det er ganske sprøtt, hva? Kan jo ta den fra andre siden også, da. Dedicated to the men and... Det er mange bokstaver som mangler her, da. Men and women of... No, ja, fuck det. Jeg synes den er helt utrolig, denne gazellen. Kanskje det mest utrolige med den at denne her... Dette dyret finnes ikke i statene i det hele tatt. Men det er det de hadde råd til. De fant en gammel statue som ingen ville ha, og ga den til Stavanger. Jeg hadde egentlig tenkt å filme en masse fra Stavanger i dag, men det blir så tidlig mørkt. Bare se. Kan jeg nesten ikke filme noen ting nå? Så kanskje vi får ta en fortsettelse i morgen? Stavanger har en del stygge sår. Altså disse bygningene her. Sankt Olavs-prosjektet. Og den døren til venstre der. Det burde jo aldri vært tillatt. Det er ikke det at jeg synes at det er for lite forbud i Norge. Det er alt for mange forbud i Norge. Men så lenge at det er forbud, hvorfor ikke forby de tingene som betyr noe? Og legalisere det som ikke betyr noe? Men heldigvis så har jo Stavanger viktige butikker da, som står opp imot alt som ligger på motsatt siden av gaten. Så i forhold til denne butikken,
På motsatt side av gaden så ligger Imi-gården, Indremisjonsgården. Tenk denne her svære bygningen her, bygd bare for overtro. Altså troen på Jesus og Gud og den slags overtro. Det er helt sprøtt. Dette er overtropalasset. Og rett med siden av så har du Salem, Stavanger, ja, jeg vet ikke hva. Salem. Altså, dette er et ille sted. Men nå skal dere se noe virkelig utrolig. Så dere bare finner i Stavanger. Jeg skal ned i parken og vise dere. Ja, jeg er nede i parken. Og dette er det jeg snakker om. Jeg skal finne et bedre utsnitt. Ja, for dette lysskiltet er galskap, vil jeg si. Hva sier dere? Jesus, verdens lys. Det er faktisk ulovlig reklame, det. De kan ikke bevise det. Litt lengre ned i gata der hadde Osram kontor for noen år siden. Der satte jeg opp en lysreklame som sa at Osram lyser bedre. Men Indremisjonen her, de klarte faktisk å tvinge gjennom politiske vedtak å få Osram til å fjerne den reklamen. Men det er klart at alle vet jo at Osram lyser mye bedre enn Jesus. Det er det ingen tvil om. Nei, jeg synes det er provoserende. Provoserende. Denne bedehusbyen. Det har skjedd mye annet da. Mye faenskap som vi ikke kan snakke om akkurat her og nå. Men det er jo den type faenskap som gjør at du mister troen på at Norge er et bra land å være i. Dessuten er det sinst var kaldt her da. Jeg går med sko og strømper og langbukser og jakker og jumper og... Nei, jeg vet ikke helt. Nei, få vekk den der Imi-greia der, altså. Det har vi ikke bruk for her i byen. Nei, det er for kaldt nå. Det er for kaldt. For å fortsette i morgen. Jeg håper det ikke kommer regn. I Stavanger regner det jo nesten alltid. Men se der! Det er faktisk blå himmel. Det har det ikke vært så mye av før da. Nei, ha en god kveld. Så får vi se hva vi finner på å kritisere Stavanger for i morgen. At det er noe bra her også, altså. Der er det. Men det er mye, mye, mye dritt. Mye, mye dritt. Vi snakkes. Ha en god kveld. Vent, stopp. Kan ikke ha slutteksten riktig ennå. Det har vært sol og overskyet oppholdsvær i Stavanger i dag. Men bare for å holde tradisjonen ved like på veien opp til huset til Sigurd, har det nå begynt å regne. Så Stavanger fornekter seg ikke. Der er regn hver dag her. Jeg håper at vi opplever i hvert fall én dag med oppholdsvær i løpet av den tiden vi er her. Nei, Stavanger er en plass der alltid regner, dessverre. Huff, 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 huff. Ja, huff, det der ble litt negativt, det der. Det har helt sikkert garantert noen ting med den der ubehagelige grensepasseringen. Natt til i går. Altså, når du kommer til Norge og blir stoppet av en toller som begynner å spørre og grave om private ting, altså, da jeg blir forbannet av sånt. Man kan ikke ha sånt. Hva for verden skal det være så umulig å komme til et smilende land når du kommer til Norge? Andre land, du kan kjøre så mye du vil over grensen. Du passerer grensen i 120 eller 130 km i timen. Det er ingen som spør deg et spørsmål om noen ting. Og så kommer du til Norge, og så er det tollhelvete. Så jeg er fremdeles sur på grunn av det. Og så ikke minst på grunn av TV Vest. Altså, TV Vest er nå endelig konkurs. Det er en gledens melding. Men altså, dette her
nyheten om TV Vest har jo gjort at jeg har selvfølgelig begynt å tenke på hvordan kunne livet vært hvis ikke Aftenbladet, den jævla avisen det hadde gjort det der farenskapet, korrupsjonen, Gunnar Haueland, Jostein Solan, hele farenskapet. Jeg virkelig hater dere. Jeg kan ikke bare smile og late som ingenting. Nå er TV Vest slutt, og det er jeg virkelig glad for.